Nå er vi ute og handler. Vi skal inn der. Det er masse fine butikker her. Og der oppe er det en kirke. Og gjett hva vi fant? Vi fant Starbucks! Yay! Og Helene er trøtt i dag. Helene får sove seg. Men det gjør ikke noe. Det gjør ikke noe. Hallo! Åh, Starbucks! Kom her, kom her. Kom her, kom her. Herregud. Jeg spiller han helt til man lukker. Jeg tror det. Spiller han ny melodi hvis man lukker nå. Nei, sett den på, ja. Åh, ja. I dag er det 3. desember. Så koselig julekalender. Hallo. Hei. Hvis du ikke får julestemning av å være her, så er det noe gærent med deg. Her er det så mye julegreier. Hallo. Sånn, nå har vi vært ute på en liten handletur, og vi fikk en liten... Jeg måtte gå hjem, for jeg hadde ikke plass til mer i kofferten, hvis jeg skulle handle mer nå. Jeg har ikke prøvd å pakke den enda, men det får vi gjøre i morgen, og jeg håper jeg klarer å få plass til alt, for å si det sånn. Men i går så snakket jeg om at det er så mye kule detaljer på det hotellet her, så jeg har hentet skåla som stod på badet, så tenkte jeg skulle vise dere hvor mye rart det faktisk er på det hotellrommet her. Så her er skåla. Her har vi dusjsåpe. Vi har sov i ro. To pakker, hvis du bare får være helt sikker. To pakker med sov i ro. Vi har Q-tips. Tamponger. Neglefil. Sysaker. Jep, det er sysaker. Bare se her. Hvis du skulle få revne av skoen eller sokken, eller kan du begynne å sy litt grann, hvis du trenger det. Vi har et bind, en tampong til, og en tannbørste. Det er liksom ting som bare ligger i skåla på badet. I tillegg til badeanna som sto der på hylla, som jeg har tenkt å ta med meg hjem. Ups. Nå har jeg en liten souvenir, og jeg samler på badeender, så det passer veldig bra. Og så har jeg fått masse spørsmål, eller ikke masse første spørsmål, men det var noen av dere som lurte på hvorfor det er bra å bruke kompresjonsstrømper, og hvorfor man må ha på handsker, og alt det jeg klarte å fortelle i går. Da kan jeg fortelle det at kompresjonsstrømper er til for å unngå blodpropp og diverse, kort fortalt. For å si det sånn, så bruker man kompresjonsstrømper når man står. Når du står på bakken, på beina dine, så kan du tenke deg det trykket som er i anklene, og hvor mye det blodet her nede sliter for å komme seg opp til hjertet igjen. Det er ganske hardt, eller stort trykk i anklene, så kompresjonsstrømpene klemmer, trykker på anklene for å hjelpe blodet til å komme opp igjen til hjertet. Og i og med at det er så stramme strømper da, siden det er med kompresjon, så må man ha på gummihansker for å dra strømpene oppover hele veien for å fordele kompresjonen riktig og for å rett og slett få dem på. Jeg hadde ikke hatt sjans til å få dem på, for de er så stramme. Men de er veldig gode å ha på når de først får dem på og tar dem på riktig. Og dem hjelper for blodsirkulasjon og masse annet også. Så man kan velge forskjellige kompresjonsklasser, og det er... forebyggende for de som ikke har åreknuter og blodpropp og alt det der, mens det er behandlende for de som kanskje har operert for et eller annet, eller ja, så alle burde egentlig bruke sånne strømper for å rett og slett holde seg frisk og for å få blodet gjennom hele systemet. Så jeg håper jeg rakk og klarte å svare på alt du lurte på meg etter, og kanskje andre også. Jeg har tenkt å kjøpe meg flere sånne her strømper, det sa jeg i går. Men i flere farger og i flere fasonger. Det er strømpebukser jeg valgte i går, så jeg tenkte jeg skulle kjøpe meg en knestrømpe når jeg kommer hjem. Som jeg slipper å ha... som jeg kan ha hver dag, eller ja. Du vet. Nå skal jeg egentlig bare kle på meg, og så skal vi dra videre. Det blir gøy.
så fine bygninger. Nå skal vi på bibliotek, så da går vi inn der. Hallo. Nå har vi vært på bibliotek. Oi. Sett, vi har vært og sett på Sveits peneste eller vakreste bibliotek. Og jeg har fått meg litt lunsj. Her er bussen vår. Nå skal vi videre til Alpene. Jeg fikk ikke lov å filme inne på biblioteket, det er derfor dere ikke fikk se at det ser. Alpene! Åh, nå ble den borte. Nå er vi på vei til ostefabrikken. Og vi har kjørt forbi, eller ikke kjørt forbi, men vi har sett Alper i det fjerne. Jeg vet ikke om dere så det, men jeg håper jeg får lov å filme litt mer der inne. Så dere får se litt dere også. Dere får jo bare se meg som durer rundt i Sveits og gjør masse rart. Så vi får først en video, og så skal vi få en omvisning på fabrikken, eller ostebutikken, eller hva det er. Og så skal vi få lov å spise litt raclette, så det blir gøy. Det er et stykk grytemelk, eller noe. Det er en mann. Må ha noe å sammenligne med. Tror du de bader i gryta der når de koser seg? Skal du bade i gryta? Tror du de gjør det når de koser seg? På julebord og sånn? Helt sykt. Tapper opp noen boblebad. Ja. Og så henger de seg i den der, og så snurrer de. Hva er de driver med nå? Vasker de? Nå kommer den tilbake igjen. Nå heller et eller annet oppi. Først i vasken. Så er det en sånn såpe. Det er sånn de store damerostene blir til. Nei. Ser du det er ostefyllet? Ja, for den slangen der går... Ser du det samme fargen på det som det? Ja. Nå skal vi spise ost. Hvor er vi? Vi spiser ost. Den der. Nei, det er ikke et grillpepper. Det her er vanlig appenseller. Ost, cheese, ja. Den var god. Er det jeg laughing at me? That's so correct. But it is really traditional appenseller cheese. Nå har vi vært på ostebutikkfabrikk-greia. Og så nå skal vi reise til et sted som heter Appenzell. Som er en by. En bygd. Ja. Oppi der er Alpene. Woohoo! Nå er vi i Appenzell, og her er Alpene. Ser du dem? Ordentlig sukkertoppa. Nå skal vi gå en runde i byen på en guidet tur. Og spørsmålet om vi egentlig ser så veldig mye Alpene, men det var jo i hvert fall koselig å se noen av dem. Ja, da er vi
appen selv, og nå skal vi inn i denne kirken, se. Tar du bilder? Ja. Så fint. Kan man tenne et lys og sette på? Får man lov, eller? Skal ikke skrifte litt, da? Skal flytte meg. Se her, vet du. Kan man gå inn og erkjenne sine synder? Den lille rundingen i veien der, den snurrer i løpet, en runde på 3 minutter. Skal vi gå ned og se? Kult. Kult. That you take the 3 minutes and that you then in this 3 minutes really enjoy the whole panorama as a slow motion. Cute. Nå har vi vært i Appenzell og sett litt av byen her. Det har blitt mørkt mens vi var her, så det er ikke så lett å se så mye. Men der er da kirken vi var inne i stad. Og det er blekka mørkt. De andre står der og prater. Hallo! Nå, skjønner du. Hei, jeg lever. Jeg er her. Nå er jeg på do på en hytte utenfor skauen. Langt pokkervoll oppi et sted som heter Stein. Og vi har spist deilig middag. Vi har fått raclette, som jeg trodde vi skulle spise på ostefabrikken i stad, men der misforstod jeg visst veldig. Så vi har fått raclette, og vi har fått snaps. Og vi har fått masse god mat og drikke, så vi er egentlig fornøyde alle mann. Og jeg er på do på, rundt hjørnet på den lille hytten som er reservert for oss i kveld. Veldig hyggelig. Så ja, så. Og vips, så var den dagen over også. Den startet litt brått da jeg forsov meg og ble vekt både på telefonen og på døra her. Men det gikk jo heldigvis fint, fordi at vi skulle ikke noe annet enn å shoppe. Og nå er klokka rundt 11:30 på kvelden. Vi har hatt et deilig, avsluttet med et deilig måltid på en liten hytte i Stein, som hører til et hotell der oppe. Fikk masse god mat. Jeg har fortsatt i gode å ikke være imponert over maten her. Og vi har fått en virkelig god omvisning på det ene og det andre i dag, så jeg er superfornøyd. I morgen så reiser vi hjem, i morgen tidlig, så jeg vet ikke om jeg kommer til å filme så veldig mye da, men jeg er i hvert fall glad jeg har filmet de dagene jeg har vært her, for da har jeg noe å se tilbake på. Det er mange minner som jeg har å se på. Jeg har gleden av å se igjen om i morgen, eller ja, om et par år, eller 20, 50. Yes. Så nå gjenstår det bare for meg å si god natt, og tusen takk for turen. Jeg har hatt en virkelig god tur, hvor jeg har lært masse nytt, og møtt mange trivelige mennesker, og spist veldig mye god mat, og blitt superimponert. Så jeg er helt super duper duper mega giga ultra fornøyd. Ha det bra. Takk for nå. God natt. Sov godt.